Veldig stor fart, Ryan Dogman. Kommer inn i feltet, drar seg innover, så får du ikke skutt, men så er det Nikolai Fosso Fremstad som... Dogman er nydelig. Nydelig, ja. Dogman kommer fremover der, men så finner Kristian Lønstad, så kan du skyte Lønstad Onsrud, og så skyter Lønstad Onsrud ut. Menert som får skyte, og det er en god mulighet, og så er det vel scoring. Nei, det er ikke en mulighet. Emilie Dacho som kommer fram på sida, fyller Røyfoss opp med folk foran mål, og så er det Hjelmtvedt som spiller etter den tid. Så er det en fin passning fra Armin Aganovic som er gjennom videre til Kristian Lønstad Omsrud. Så kan du skyte Lønstad Omsrud, og det gjør du, men det skulle jeg så oppmerksomheten er mot første. Skal vi se hva som skjer nå. Kommer innlegget, og så blir det Hedde, og så skytes det i gollet! Nei, det er blåst frispark. Det er blåst frispark, ja. Nå er det i hvert fall klar. Så er det Lønstad Onsrud med venstre benet. Og så skyter Lønstad Onsrud. Et skutt. Bra gjort Anton Henningsson. Så er det Daggio igjen mot en. Drar seg innover, og der skal det vel i hvert fall være... Nei, men i all verden for Asker. Den... Trenn her av For Greve Monsen, gult kort i hvert fall. Her er Nikolai. Det er rødt kort på Dogma. Ja. Da er vi forbi, og så er det blitt offside. Men han liker sin helhet. Kommer Asker, inn i feltet. Sokolovski, skal du avgjøre? Nei. Det gjør du ikke, fordi Marius Arlem kaster seg ned og